I denne e-forelesningen skal vi se på setningsleddet adverbial. Adverbialer forteller om tilhøver rundt handlinger. For eksempel når, hvar, hvorleis og hvifor noe skjer. Tidsadverbial forteller når, hvor lenge eller hvor ofte noe skjer. T-bana kjem nå. Møtet varte I en time. Vi arbeider hver dag. Stadsadverbial sier noe om hvor noe skjer, hvor noen kommer fra eller skal hen. Kongen bor I Oslo. Sara har flyttet fra Tøyen. Jeg skal til Majorstua. Måtes adverbial forteller hvordan noe skjer. Han kjørte fort. Du kjører som en gris. Årsaksadverbial forteller hvorfor noe har skjedd. Hun ville ikke ha eple fordi det var markedet. De jublet av glede. Setningsadverbialer ser mellom annet noe om hvor sannsynlig innholdet I setningen Ina skal kanskje til Paris I morgen. Toget kommer sikkert snart. Andre setningsadverbial ikke, neppe, sannsynligvis, aldri, sjelden, ofte. Vi har nå gått gjennom de ulike typene adverbial.